Nå ser vi at bensinprisen er kommet opp i 15 kroner literen, og det varsler kanskje opp mot 20 kroner literen på grunn av den krisen som er. Vi må gå motsatt vei. Vi må gå ned ved bensinprisene. Det har akkurat vært i Tyskland. Der har du altså en bensinpris på knapt 11 kroner literen. Det samme med dieselprisen. Vi må ned på et nivå som går an å leve med i Norge.